Gamle mennesker, vi sier ikke gamle mennesker lenger forresten. Vi sier eldre voksne. De har sex så lenge det er mulig. Og det aller viktigste i forhold til om man har sex eller ikke når man har fylt 70, det er faktisk om man har en partner å ha sex med eller ikke. Så det er mange som gjerne kunne tenkt seg å ha sex, faktisk langt flere i den aldersgruppa enn de som har det. Men du vet at 68-erne, de som nå kommer og blir eldre, de har jo fått med seg internett. Og det som blomstrer opp nå, det er jo dating sites for eldre. Det kommer til å bli det helt nye store. Og har man da mulighet til å kunne bevege seg på internett, ja, så skal du se at du kanskje får deg en date selv om du er 75.